Ja, så den, nei, du vil ikke gå helt opp. Men det er greit, det, altså. Ikke noe problem med den. Ja, og så tenkte jeg bare at jeg skal lade telefonen. Nei, du vil ikke inn der. Da får jeg bare ta det her ut av øret igjen, da. Og den her, da? Hva gjør jeg med den her, da? Den Får ligge her, den. Sånn. Kult. Det er en ladet opp helt nå. Ja, den er 1%. Ja. Nei, det går jo helt fint, det, altså. Kent Roger tror ikke på at jeg kan være glad. Så derfor har jeg tatt på meg denne griselua for å vise hvor glad jeg kan være. Jeg er faktisk blid som en sol, jeg. Det var kanskje litt lenge siden jeg sist smilte, men uansett. Se hvor glad jeg er. Men hva i helvete noen har laget? Det ligger en Lego-kloss på gulvet. Har du tenkt til å flytte deg, kanskje? Jeg har ikke noe problem med at du vil ligge der, Lego-kloss. Vet du hva, jeg kan til og med hente noen venner til deg. Er du fornøyd nå? Hæ? Jævla idiot. Nei, men ikke! Å nei! Søren. I dag skal jeg tenne på disse lysene her. Da tenker jeg at vi bare setter i gang. Det er jo ikke noe mer bensin kan tenne med den lille gnisten. Søte lille gnisten, kom inn da, gnisten. Nei, jeg har ikke lyst. Blir du ikke tent fordi du ikke har lyst, eller er det bare fordi du ikke klarer? Ja, men det er så smart. Helvete, henda! Nei, det er greit for meg. En annen dag klarer du det sikkert. Ja. Nå har vi fått med oss noen fyrstykker. Og fyrstykkere, de svikter aldri. Ikke sant, fyrstykk? Hæ? Jeg ser faktisk ingen grunn til at det her ikke skal fungere. Mjæ! Da får vi bare prøve en ny fyrstikk. Andre fyrstikk, hæ? Ikke fuck opp nå. Greit. Da bare tenner vi den sånn her, da. Ja, kanskje en litt skjev fyrstikk. Jeg synes det bare var morsommere. Så i dag har jeg funnet fram et par ting som jeg tenkte at vi skulle se på. Eller som jeg liker å kalle det, anmelde. Men denne gangen skal vi bare gi det en objektiv evaluering, på en måte. Med veldig lave forventninger i dag. Så da har jeg med meg Yokos vanilje. Ser jo veldig interessant ut. Og det blir jo ikke ordentlig julestemning uten snackpack med jalapeno-ost og knekkebrødbiter. Og til slutt så har jeg med meg denne søte lille nissen som er en nisse. Da kan vi egentlig bare begynne med å åpne denne snackpacken. Det er jo en boks, og da trenger vi jo en boksåpner selvfølgelig. Setter vi den nedi her, sånn. Dette er jo en interessant boksåpner som helt klart ikke vil ha så høyt fokus på å klippe alt helt riktig, da. Men her er det bare å ta en bit. Smakte veldig interessant, men det betyr ikke at det er vondt. Ja, dette er helt klart en 6 av 6.
vaniljeyoghurt laget på kokosmelk. Det er vel bare en måte å åpne denne på også, da. Ja, så du vil henge litt med meg? Nei, men da må du jo slippe, da. Du kan ikke sitte her for alltid. Så du har så lyst til å fortsette å bli med, da. Kan du like godt bli med på den delen her, også? Jeg elsker det. Det er kjempegodt. Nå vil jeg spise noe annet. Se så koselig meg. Det her har fått nisse. Dæven. Hvis nissen ikke vil ha hodet intakt, så har jo ikke jeg noe problem med det. Det bestemmer nissen selv. Vet du hva? Jeg hater det her!